Velkommen til denne videoen. Jeg håper du har det bra. For vi skal ha det morsomt. Og vær så snill og aldri dra. Ok, hvorfor ble det så dystert? Ok, folkens, jeg kommer ikke til å gidde å somle rundt med denne videoen. God jul! Håper, eller sånn, juletid, advent, sånne ting. Det er snart jul, vi har alle ting vi skal fikse og gjøre og sånne ting. Det har jeg også. Men... fordi jeg vet at jeg kanskje ikke har vært så aktiv som jeg skulle ønske jeg kunne vært her på YouTube. Og jeg skal prøve å steppe opp gamet her. Det er sånn nyttårsforsett som jeg kanskje kan fortelle dere om sånn snart. Men jeg har lastet opp andre steder innimellom. TikTok! Oi, ikke... Nei. Jeg er på TikTok. Jeg blir tatt fyren fra TikTok. Jeg har liksom... clout. Se, tall. Jeg er flink, ikke sant? Gi meg hyllest. Vi har nådd 10.000 på TikTok. La oss ikke glemme at vi faktisk har nådd over 1.500 på YouTube også. Og derfor så skal vi feire, sånn som vi burde feire i jula, masse godteri! Ha! Vi kjører en klassisk liten giveaway. Ikke bare en liten giveaway, se. Det er Quick Lunch, det er Segmen, det er knatt, og du kommer til å få diabetes i jula, hvis du vinner denne giveawayen her. Det er, juleskum. Det er hele pakket, altså det er smash, klassisk godteri. Det har ikke noe med jula å gjøre, men det er bare digg godteri. Sjokolade, ikke sant? Selvfølgelig liker du sjokolade. Tar jeg sammen, liker du ikke sjokolade? Skjerpings. Skittles til og med, altså. Fullstendig overtenning. Jeg må roe meg litt ned. Så nå lurer du sikkert på, hvordan kan jeg vinne den greia her? Vel, det eneste du trenger å gjøre, er å kommentere. Altså like videoen, og være abonnert på kanalen. Selvfølgelig, du må abonnere på kanalen. Kom an, sånn. Nå. Jeg er så spyttet jeg på deg. Ok, men hvis du abonnerer på kanalen, så er det bare å kommentere der nede. Hva som helst. Det kan være hva som helst. Altså, ikke hatefulle ytringer eller sånn fjas. Bare kommenter noe greier, egentlig, sånn at jeg ser at du er interessert i å vinne massevis av godteri. Jeg kommer til å gi bort to sånne her... hva skal jeg kalle det? Goodie bags? Altså sånn julegaver. Så basically, kommer til å gi bort to av de her godsakene her. Det kommer til å være en på YouTube og en på TikTok. Så følg meg på begge stedene, for da har du dobbelt sjans for å vinne. Og for de som eventuelt måtte komme fra TikTok, så setter jeg jo utrolig stor pris på det. Det er veldig moro. Det er jo her jeg hovedsakelig holder til da, å lage content. Det er livestream hver eneste mandag og torsdag. Nå i jula kommer det sikkert å bli enda mer kaos. Jeg kan jo tease litt av hvilke videoer som kommer fremover på kanalen. Jeg tenkte... å åpne litt grann Minecraft-Lego, siden... hvorfor ikke? Hvorfor ikke åpne Minecraft-Lego? Jeg synes den var søt, så jeg bare kjøpte den, egentlig. Altså, kom an, se på den søte pandaen. Åh, hallo, panda. Det blir også en slags setup-tour, bare litt sånn rar vri, der jeg basically demonterer hele setupet mitt, og pakker det med meg, og flytter det til et annet sted. Og selvfølgelig, for de som har fulgt meg på kanalen, min forrige video, så lagde jeg en fotobok. Sjekk ut den videoen. For den er ganske morsom. Lag dere en boka her, sammen med Multiguru, så tenker du kanskje, hvorfor står det tekst her? Vel, alt kommer til å forstås hvis du bare ser videoen. Altså, det er... boy. Hvis ikke dette er den mest cursed fotoboka du noensinne har sett, så vet ikke jeg. Altså, se på det bildet her av Levi Jensen. Altså, like og subscribe, eller så blir du spist. Jeg vet ikke helt hva mer det er å si om denne boka. Bare sjekk ut videoen. Den er ganske gøy. Så, tusen takk for at du så på denne videoen. Gjerne legg inn en tommel opp dersom du likte videoen. Så skal jeg begynne å publisere litt mer her også. Fordi jeg har skikkelig lyst til det. Jeg må bare senke terskelen litt. Så husk, skriv kommentar på TikTok. Følg meg her. Skriv kommentar her på YouTube. Følg meg her. Så har du to sjanser på å være med i tidenes julegiveaway. Vi ses i en livestream eller en video i fremtiden. Men, for nå, så sier jeg... selvfølgelig klarte jeg ikke det. Altså, jeg hadde så trua. Takk for maten!